Den aller beste røde sausen til riskremen, den lager du selv på 30 sekunder. Ikke sant, Le? Ja, først tar du opp i bringebær. Og så tar du opp i vann og sukker som har kokt opp. Og så moser vi. Skal vi prøve å smake? Ja. Ja. Mm. Vi har lyst på en kopp gløgg her en førjulskveld. Særdeles enkelt. Jeg tar en del med gløgg. Og to deler med vann. Og så må vi ha i mandler og rosiner. Ja, det må vi. Sånn. Er vi klare?